forsvinn. Her er strategiet av jeg, deg og hele din familie. Hei, Cassandra, kan du hjelpe oss litt? Vi skal bare ta med en sånn svær bedelsestall. Jeg så nettopp noe veldig, veldig. Se her, ja. Da var vi en bærekraftig gjeng, her. Til ofte. Damene først. Som matrosen sa da han ville kaste noen over bord, fordi han ville lette litt på lasten. Jeg spøker. Han truet noen med kniv. Og så sa han noe sånt som, dra herfra, ellers så dreper jeg deg og hele familien din. Han er jo gal. Vi må komme oss ned. Folkens. Den her bukken her, den hadde surret seg opp i en kasse med porselen. Vet du hva jeg kaller han da? Surebok. Alt i sin egen smak. Da må vi ty til litt mer drastiske virkemidler. Det tok litt tid, så tok dere han. Den vitsen, den fungerte faktisk veldig bra. Jeg lurer på om vi burde satt opp show sammen. Da blir du booking ansvarlig. Nå må dere ta og flytte dere litt her, for nå skal jeg male om hele loftet. Husker dere der? Vaktmesteren. Rune, dette er Svein Sot. Kom ned umiddelbart. Er det på tide å gå ned? Er det nedgangstida? Jeg spiker. Jeg gjentar, kom ned umiddelbart. Aldri i verden. Jeg er så vidt begynt. Som bruden sa. Hva faen er så nådløs? Nei, nå skal vi til høydepunktet som jeg har gledet meg til hele dag. Det var en gang en knivsliper. Denne knivsliperen, han fikk plutselig besøk av en gal mann. Og plutselig så sier den... Hva? Jeg orker ikke mer. Jeg er for redd til å le mer. Men vær så snill, spar meg. Ikke drep meg. Har dere ledd av vitsene mine fordi at dere... Ellers vil du drepe oss. Skal du ikke det? Denne kniven har dere akkurat stukket inn i mitt hjerte. Kniven, den skulle jeg bruke som rekvisitt til vitsen som jeg har stått i hele formiddag foran speil og øvd på. Dere tar for gitt at jeg er han morsomme onkelen, men gudene skal vite hvor mye arbeid som ligger bak. Jeg trodde jo at dette var den beste dagen i livet mitt. Jeg har jo aldri fått sånn respons, men... Og nå skjønner jeg at det er løgn. Det er mange måter å drepe en mann på. Men den mest effektive, det er å knuse drømmen hans. Nei, men kjære deg, Rune. Vi synes jo du er veldig morsom. Du er kjempemorsom, Rune. Du kan ikke fortsette å fortelle ferdig den vitsen du begynte på. Ja. Nei, det var jo han. Knivsliperen da. Han fikk besøk av en gal mann som rafet rundt helt vild inn i kassen. Og så plutselig så sier han mannen da. Forsvinn, ellers så dreper jeg deg og hele familien din. Og hva tror du? Knivsliperen gjorde da. Han stakk. Vær så snill, bare gå. Akkurat nå så trenger jeg faktisk bare litt til han onkel Rune tid. Oh.
Sorry. Du glemte deg helt. En to. En menn. Og en dame. Nissefar. Han faen har fått hjelp av nissemor. Helvete. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonner på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra.